Hei alle sammen, og velkommen til dagens vlogg. I dag så er det fredag, og jeg har fri fra skolen. Så nå rydder jeg rommet og hjelper til mamma å rydde huset før Kristine kommer i kveld. Jeg skal også filme en junker haul listen der. Vi snakker jo egentlig når jeg har gjort litt av det her. Hei, nå er klokka snart 3, og det jeg har gjort i dag, det er å dusje, rydde, og nå har jeg sminket meg. Så det har ikke skjedd så veldig mye, det skjer ikke så mye før Kristine kommer. Jeg har fått på meg sånn munnsårplaster, det ser jo helt for jævlig ut. Hater munnsår, men alt i verden. Ja, nå så skal jeg filme en junkyard haul, fordi jeg er veldig gira på å åpne den pakka som ligger her nå. Så jeg tror jeg skal gjøre det nå, og så, ja. Nå så har jeg filmet junkyard boxinga, her er det litt... Litt grann stoff, og så nå så skal jeg rydde det opp på rommet mitt, og så vise mamma klærne, og så, ja. Nå er klokka, eller nå gikk fly til Kristine fra Trondheim. Er det ikke det? Nei, Trondheim. Whatever it is. Og jeg må nesten begynne å redigere på en video som skal ut på søndag. Eller fikse på en, fordi det krevdes litt mer da, tydeligvis. Så ja, nå skal jeg gjøre det, så ja. Nå begynner klokka nærme seg, og nå skal vi hente Kristine! Så jeg tar på meg klær. For en gang skyld, kanskje det er klart. Så drar vi og henter henne på togstasjon. Sånn, da har jeg fått på meg jakka mi. Sponsa. Æsja meg. Lukta det dritt. Nå står jeg og venter og kikker på bilen der Kristine skal være. Jeg tror jeg ser du. Ja, hvor er du? Otterud, borte der. Der er det. Det er liksom 12 minus. Nei! Hva faen er det iskoldt her? Jeg sa det. Gud, Gud! Guess who's here? Går det? Ja. Jeg trodde du ble litt skrukt til nå. Ja, det ble litt. Casually having colds. Good morning. Nå snart skal vi filme. Og så skal vi til TBG. TBG. Så nå har vi dusjet sånn, og så venter vi på å filme. Og jeg drar sammen gårsdagens vlogg med den her, fordi jeg filmet veldig lite i går, så da blir det sånn. Oppdatering på munnsåret. Det er bare et sår nå. Beste følelsen når det ikke er noe munnsår igjen. Nå har vi filmet en video. Yes! Yeah! Yay! Yeah! Yay! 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 Vi filmet en sminkevideo. Det er en sminkevideo. Du er så brun, se! Det er jo sminke. Nei, men herregud. Det var... For dem du er sånn. Jeg skjønner ikke hvorfor det ikke fungerer. Nei. Har du samme bete? Så dumt. Så dumt. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you to know. These are things you find you to do. Det ble en stille vlogg det der. Now we're going to TBG. So my mama drives us. Nå er vi på Bukkbord på formålsredet, og jeg møtte noen følgere. Si hei! Hei! Hva heter dere da? Frida. Jumi. Marita. Hallo. Enda flere? Dere må si noen deres da.
Hedda, Andrea, Kaja og Kristine. Se så mange søtter. Vi så dem danse, jeg og Kristine, og vi bare... Og så vinket de, og vi bare... Så er vi litt sånn om dere sånn sammen. Ja. Malin. Jeg er Brika. Selma. Jeg er Bursleida. Gustav. Jeg er Tegner. Tyna. Så det er ikke den der danse? Ja. Det er veldig bra. Kom på forestilling. Når er det forestillingen? 19 og 20. 19 og 20. Ja, så her. Hver. Ja. Neste helg. Neste. Se på det. Hei, hva heter du? Larin. Så kult om du. Jeg elsker dere. Oh, we love you too. Og så her. Så bra, koselig! Koselig! Ida! Ida! Skal kjøpe de brillene der for å se det sånn. Åh, så søt det er! Hva heter dere? Bekka, Dysna. Så skal vi på H&M. Og vi stopper her litt. Nå så skal vi på H&M og kjøpe, jeg skal kjøpe briller uten styrke. Ja, oh my god, jeg glemmer meg til å se dem. Jeg filmet hun den søte supersjåren. Ja. Jeg tror jeg filmet hun søte, så, ja, som hadde de brillene som jeg skulle kjøpe, og nå skal jeg kjøpe dem. Og nå har Kristine postet video. Ah, nå er jeg redd. Og jeg tok på sånn lipplumper, og det, ja, det stikker. Sånn, nå har vi vært på H&M, og jeg kjøpte samme lipplender. Ja, se. Vi kjøpte, ok. Dere har sikkert sett den her mange ganger på YouTube før. Amalie Olsen made me bite. Hashtag. Hashtag. Jeg har leitet etter den seriøst i et år, men hver gang jeg har vært et sted jeg hadde Isadora, så har den her ikke vært der. Og det er Isadora sin lipliner i nude, 68. Og det er favoritten. Så jeg kjøpte brillene som hun som skrev den, eller følgeren eller ja, jenta hadde på. Ja. Så nå skal vi på Kubus og se om de har julekurs. Men... Nå så sitter vi og tittar lite på YouTube och redigerar lite. Titta på Sam. Ja, det är så gøy att göra den här. Jag har faktiskt åkt Aerospin på Liseberg. Ja, det är en tävling.